Denne episoden er ikke akkurat eksamensrelevant, men jeg har likevel lyst til å bruke en episode til å snakke litt om noe jeg synes er veldig interessant, og som er knyttet til kjernefysikk. Vi har sett at fisjon og fusjon skaper energi som følge av reaksjoner der massen synker, siden masseenergi endrer form. Det er derimot bare en liten del av massen som går tapt. Selv for fusjonen i sola er massetapet på godt under 1%, så det er verdt å stille spørsmålet. Finnes det en måte å gjøre hele massen om til energi på? En energikilde som gir mer enn 100 ganger energien til fusjon? Vi vet jo at det ikke er mulig i dag, men finnes det en teoretisk mulighet? Ja, det gjør det. Det finnes fysiske reaksjoner der hele massen går over til energi. Universet består i tillegg til vanlig materie av antimaterie og mørk materie, og det er antimaterie som er interessant. For hver av de grunnleggende partiklene som materie består av, finnes det tilsvarende partikkel som antimaterie. For eksempel finnes det positroner, antinøytroner og antiprotoner. Poenget er at når en partikkel og dens antipartikkel treffer hverandre, forsvinner begge to og blir til et foton med like stor energi som masseenergien til de to partiklene. Altså får man gjort absolutt hele massen om til andre energiformer. Man skulle tro at dette strider med noen bevaringslover, men det gjør det ikke. Antipartikkelen har negative nukleontall, så nukleontallet til summen av et proton og et antiproton er null. Antipartikler har i tillegg omvendt elektrisk ladning av partiklene, så den samlede elektriske ladningen til for eksempel et elektron og et positron er null. Dermed er det ikke et problem at nukleontall og ladning er null etter reaksjonen. Men kan man bygge en reaktor som bruker prinsippet om at partikkel og antipartikkel blir til energi? Vel, det er mange problemer som ligger i veien, og som vi per dag ikke kan løse. For å nevne noen, hvordan skal man skaffe seg og oppbevare antimaterie? Hvordan skal man klare å kontrollere så store energimengder og få omgjort dem til elektrisk energi? Slik teknologi vil vi nok ikke se i løpet av vår livstid, og kanskje er det umulig. Men hvem vet? Det er i hvert fall lov til å drømme. I sci-fi-serien Star Trek brukes materie-antimaterie-reaktorer til å fly romskip. Og kanskje er det ikke helt urealistisk at menneskeheten en gang i fremtiden vil bygge slike reaktorer og bruke dem til å utforske andre solsystemer. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.